din egen frokost på melk.no. Hvis du ser også nå, så begynner det å bli litt tørre. Virker litt tørt her på midten. Da de perfekt til å snu. Klar? Ja. Ah, nydelig. Det så satt meg der. Det fineste frokosten jeg har hatt var at når vi var i Thailand, madammen og jeg, så tok vi og løp en lang joggetur først på morgenen, akkurat på morgenkvisten, og når solen akkurat begynte å bryte opp og sto opp, når du så utover sjøen, spiste frokost der, fantastisk deilig. Hva spiste du da? Når kokken lagde frokost til oss, så lagde den eggene akkurat sånn som jeg skulle ha det, og det var easy over, altså stekt på den ene siden med plommen, litt lett over for å få vekk alt det der som er løst opp på toppen, og tilbake igjen med god bacon, og selvfølgelig madammen, da var alt fullkomt. Kan du spise? Se hvor deilig bringebær. Åh, den ser god ut, altså. Du er så glad i bringebær, Isabel. Den perfekte søndagsfrokosten for familien vår er amerikansk pannekaker, også armeridere. Synes du armeridere er godt? Ja. Har du ikke fått det skolematen for, eller? Nei, faktisk. Nei. Men det som er bra med armeridere, vet du hva som er bra med armeridere, som alle ungene liker best? Det som er best med armeridere og unger, er at du kan få faktisk satt inn, altså de kan spise to hele skiver, de. Kanskje til og med tre hele skiver. Og vi lager av grovbrød, så det er jo litt sunt da. Så det er, ja, sirupen er det eneste som ikke er sunt, men alt sånn som dette her er jo fantastisk for dem, og de spiser vanvittig mye mer til frokost enn det de pleier å gjøre, og da får vi en god start på dagen. Skål! Ding, ding!